Oi, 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 se her, ja. Dette er Tom. Ja. Han er på visning. Se for noen solforhold, da. Godt håndverk her. Wow! Sin egen visning. Hæ? Her kunne jeg bodd. Det er fordi Tom har blitt boligkoko. Her er det masse strøm! Ikke bli boligkoko. Tom, du må gå nå. Her blir det bud. Her kan man trygt by over prisantydning. Ja. Velg eiendomsmegler 1, så loser vi deg trygt gjennom hele boligsalget. Tre lags vindu, ja!